Kjære deltakere, hva har 70, 80, 90 og 2000-tallet til felles? Jo, det ble gitt ut utrolig mye bra musikk. Denne oppgaven er meget enkel. Plassere hver låt i rett tiår ved å stille dere i rett firkant, og dere har gode forutsetninger for å danse dere videre i konkurransen. Kjempegøy. Jeg gleder meg til å høre låter fra fire forskjellige tiår. Ja, det er jo en oppgave som selvfølgelig er nære mitt hjerte, men om det går bra, det får vi jo se. Jeg skal gjøre mitt beste. Det er viktig å høre litt på seg selv også, da. Jeg kan ta feil, altså. Jeg er ikke noen maskine. Jeg synes det er så sjukt at noen i det hele tatt trekker Thomas sitt hvil. Du får høre at det er musikkquiz fra 70, 80, 90, 2000. Det eneste jeg tenker er bare å følge Thomas. Dere må ikke hype dette for opp, folkens. Dere må holde lav profil. Så jeg tenkte jo egentlig at jeg har grei kontroll selv også, men Thomas er fasit. God start på dagen for dere som kan musikk. Ja. For deg, ja. Som kjenner oss nå. Foran dere er det merket opp fire firkanter. En for 70-tallet, en for 80-tallet, en for 90-tallet og en for 2000-tallet. Dere får høre en kjent sang, og når musikken stopper får dere 5 sekunder til å stille dere i firkanten som er merket med det tiåret dere mener låten tilhører. Velger dere riktig tiår, er dere videre i konkurransen. Velger dere feil, så holder vi på til vi står igjen med siste mann. Når musikken starter er vi i gang. Lykke til! M&M kommer over anlegget. Jeg tenker umiddelbart. Det var lenge siden. Altså, her er jo mye ungdomstid, tenker jeg. 90 eller 2000. Men jeg er ikke sikker. Følger Thomas. 5, 4, 3, 2, 1. Å, dette er spennende! Jeg går inn i den firkanten, og så ser jeg at det står 24 stykker i firkanten ved siden av. Og det er en skikkelig ekkel følelse. Nei, jeg velger å tro på dette. Dere hørte The Real Slim Shady med Eminem. Og den ble gitt ut i år 2000. Gratulerer til dere fire som valgte rett. Resten må prøve igjen. Jeg gikk egentlig feil. Jeg skulle på 2000, og så gikk jeg feil. Dere var ikke noe tabba, Thomas. Hæ? Det gjorde han med vilje. Kanskje Thomas gikk feil med vilje for at konkurransen skal bli spennende? Han har kontroll på herre, tenker jeg. Han kan holde på til slutten her, altså bare ta riktig på slutten, sant? Aha, Thomas, leke litt med oss. Jeg skal ikke følge Thomas! Det er disco. 70-tall, sant? Yeah, så jeg ikke bare nødt at vi var i gang med dansing. Og så kom... Oi, oh shit, ja, hvor var det skulle plasseres? Jeg vet ikke. 5, 4, 3, 2. Thomas går dit, men han skal jo lure oss. Det kan like godt være 80-tallet. Og jeg håper det blir bare oss hjemme. Dere hørte Daddy Cool med Boney M. Utgivelsesår 1976. Oi, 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 oi. Det går jo Thomas videre, da. Så da har jeg bare overtenkt det her, og må fortsette. Ja, ja. Ja, vi har én gay som mangler, så nå må... Men har vi det? Ja, vi mangler en gay. Vi mangler en gay. Vi mangler en gay. Ja. Så er vi jo bare 5 stykker igjen, og da kjenner jeg at nervene stiger litt. Kom igjen nå, Henrik! Nå er det på en måte liten sjanse igjen her, så jeg blir litt stresset, men tenker jeg må fortsatt bare prøve å følge magefølelsen min og se hva som skjer. Nå hadde det vært deilig med noe jeg var sikker på.
ganger så kan jeg liksom knytte det til ting i livet, et eller annet bokollektiv. Det var ikke en sånn låt jeg liksom hørte mest på, men ja, dette er jo mens jeg fremdeles var en ung mann. Den var jo overalt den gangen. Jeg vet da faen, jeg. 5, 4, 3... Føler her, altså. 2, 1... Åh, jeg skjelver. Jeg tror vi er spot on nå, ass. Jeg håper det, altså. Da vi gikk fram der på 90, var jeg ikke sikker. Jeg tenkte det er overgang mellom 90 og 2000. Dere hørte Dancing in the Moonlight med topplåder. Fin låt. Utgivelsesår 1999. Nei! Det var close, da. 1999 er nesten 2000. Ja. Kjære Henrik, Anna-Lisa og Susanne, nå begynner det å dra seg til. Ah. Er det her det ryker? Neste låt begynner snart. Det er ikke så mye folk rundt meg, og det er surt, altså. Og så kommer jo alle homsers drøm. Britney! Bare ikke med, for jeg er ikke en flink homo. Jeg hater Britney Spears. Britney Spears, det skal jeg kunne ha. Men samtidig, hun er sånn her overgang 90-2000. Altså, jeg vet ikke. Så taktikken blir bare å vente. Altså, dit jeg går blir det to stykker sant, så er det i hvert fall videre. Åh, jeg vet ikke, ass. 5, 4, 3, 2, 1. Der er jeg så spent. Det er helt 50-50. Jeg aner ikke. Jeg tror det er helt på slutten av 90-tallet her, jo. Jeg er veldig usikker på om det her er det 90. Det er i hvert fall veldig i slutten av 90. Eller så er det helt i starten av 2000. Homsen tok det på Britney. Jeg er ganske sikker på at det er riktig. Ja, vet du ikke, dette kan gå veien. Altså. Kanskje det blir de to i duell nå, og så ruller jeg videre. Dere hørte. Oops, I did it again. Med Britney Spears. Utgivelsesår 2000. Nei! Nei! Kom her, gutten! Kom her! Du var tøff, da! Du tok et selvstendig valg. Ja. Tenk at du røyket på noe så gøy. Altså, Britney, altså, homsemiljøet kommer aldri til å tilgi deg. Liksom. Du skjønte det. Jeg vet det. Helvete! Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!